og velkommen til en ny episode av Liberaleren podcast med meg, Klaus Jakobsen. Datoen i dag er 28. desember 2023. Husk det i tilfelle noe endrer seg innen du lytter på denne episoden. Det er altså nå rett før nyåret bryter løs. Vips gjerne noen frivillige kroner på Vips nummer 579172. Vips nummer 579172. Og den aller viktigste jule- og /nyttårsgaven du kan gi til Liberaleren podcast er å gi seg en 5-stjerners rating i Spotify og Apple podcast. Og abonnere på podcast så du får varslet med nye episoder. Og del med andre. Hadde jeg tatt stor, stor pris på. Og om jeg nå høres litt småaggressiv ut, så er det fordi at jeg faktisk er litt småaggressiv. For nå har jeg opplevd noe for første gang. Jeg tror jeg har vært med å produsere i hvert fall 700 podcastepisoder i min podd/radio-karriere nå de siste årene her. Og det er altså at alt går fint og flott her på miksebordet. Det lyser rødt for at jeg gjør opptak. Stoppe opptaket, takke dere. Jeg har spilt inn denne episoden en gang før. Sett det inn i mikseprogrammet, og lydfilen er fullstendig borte. Og nå har jeg til og med fått hjelp av en IT-konsulent til å lete opp uten å finne den. Så da får jeg gjøre et nytt forsøk. Men jeg var jo så drivende, engasjert og så bra i sted. Og enda ikke jeg rukker lunsj og mat og greier, så vi får se. Vi får se, kaffen er drukket opp og alt er egentlig bare... Nei, det er ikke nitrist, det er ikke det da. Men det som var nitrist, det er jo det at i dag når jeg skulle ut, egentlig bare forente litt ved... fyr opp, for det er jo det vi fyrer med her i huset er ved, så var det pin om jeg kom 10-15 centimeter med sne, og der står jeg med V-kurven i handen, og så er det naboen som står og mokker sne hos meg, så tusen takk, Arthur, så da måtte jeg bare få på meg noen klær, og gå ut og hjelpe han å mokke hos meg selv. Sånn er det. Sett pris på de rundt deg, og så gjør de det tilbake til deg også da. Der er jeg veldig Dale Carnegie supporter, altså behandle alle folk rundt deg på et bra vis, og så får du god behandling tilbake, så vi kan ikke bli for kynisk, det er tilfellet. Men, julemeskerier, nå har vi altså trykket i oss og spist, og ønsker dere god jul for noen få dager siden, og mer skal det meskes inn mot nyttårsaften selvfølgelig da. Men, mat, lytter Anders, sendte noe fra ung.forskning.no. Eldgamle spor av matlaging. Forskere fant spor etter tidlige mennesker på et sted nord i Israel som heter Gesher Beno Yaakov. Helt sikkert feil uttalt, det vil jeg nesten bare påstå som sikkert da. Her var det resten av verktøy, bål og planter. De fant ut at resten var 800 000 år gammel, altså veldig, veldig lenge før det moderne mennesket dukket opp. Forskerne fant mange forskjellige nøtter, frø og grønnsaker. Og grunnen til, by the way, at det overlevde så lenge at det hadde havnet under vann på en sånn måte at det hadde blitt bevart veldig, veldig lenge da. En av dem de fant var vannøtt, som er en plante som har blitt spist av mennesker gjennom tusenvis av år. De fant også druer, som har vært mat i selvfølgelig uminnelige tider. Kapers, en frukt som vi fortsatt spiser i dag, det fant de også. Det gjorde også altså, de tidlige menneskene. Kapers vet jeg egentlig ikke hva jeg vet ikke om jeg spiste, jeg vet ikke om jeg smakte, jeg har hørt om det, men ja. De likte også spiselige blomster. Forskerne fant 55 forskjellige matplanter på den eldgamle boplassen. I tillegg så spiste de fisk, øgla, fugler og ulike pattedyr. Jeg har jo da nå det her debatten da, i forhold til det med ja, hva vi skal spise og ikke spise, og jeg har litt trua på altså, urmaten da, men den urmaten vi har vært vant med, det er jo mer kjøttbasert, det er jo den som var noen tusen år tilbake, ikke 800 000 år tilbake, så det er helt klart at den spiste mye mer nøtter og frukt og sånt da, sånn at ja, nei, jeg vil ikke gå inn og på en måte forsøke hverken anbefale eller overstyre noe som folk hva de vil eller ikke vil, eller whatever. Folk får spise de vil. Jeg har spist pinnekjøtt resten 3 dager på rad. Ikke svart når jeg skal kaste så god mat, så lenge den holder seg, så eter den. Multekrem. Multekrem. Med multe fra Finnmark fra i år. Det var fantastisk. Og jeg har ny multekrem på gang til nyttårsaften. Det er bare, digg, digg, digg. Men vi frotser jo veldig mye i jula, det er ingen tvil om. Og det er ikke alle som råter det. Vi skal komme tilbake til fattigdom. Vi må bare passe oss også for bøndene. Pass dere for bønden, sier jeg. Altså, i lytterne skjedde med en YouTube-klipp da, i Frankrike så er bøndene så sint på manglende utbetalinger at de har sprayet bæsj på myndighetsbygget, tror jeg var i Dijon eller noe sånt, og der ja, nei, jeg vet ikke, overføringer er vel kanskje noe av det bøndene lever av, og jeg skal vel ikke uttale meg så for mye sint om bøndene der, så ender jeg opp med bæsj på veggen jeg opp. Skal holde meg unna. En som er bæsj, som min datter pleier å si til meg noen gang, du er bæsj, jeg kan si det, Vladimir Putin, er fra VG. Putin nærmer seg Stalin, vil sitte så lenge som mulig.
Vladimir Putin, 71 år nå, har vært Russlands sterke mann i omtrent 8750 dager. Fortsatt ligger han nesten 2000 bak Josef Stalin, den sovjetiske diktatoren fra 1924 til sin død i 1953. Presidenten har bekreftet at han stiller ved valget den 17. mars 2024. Der blir han definitivt gjenvalgt. Regionale administratorer hevder at han har bestilt 80% oppslutning og 70% i valgdeltagelse, humre professor Jardar Østbø ved Institutt for forsvarsstudier. Om Putin sitter i 69 år, passerer han Stalin med et par hundre dager innan våren 2030. Stalin satt i 29 år, stiller Putin igjen i 2030. Slik det ser ut nå, kommer Putin til å sitte så lenge som mulig. På et tidligere tidspunkt så han ut til å være lei og tilsynelatende på utkikk etter en form for løsning for å overføre makt til en etterfølger. Mye har skjedd siden den gang, og nå er det så mye som står på spill. Hans elendige krig, blant annet. Så han kommer nok til å prøve så godt han kan å sitte så lenge som mulig, svarer Jardar Østbø. Og jeg tenker, det er utrolig merkelig at ikke noen egentlig har knertet ut Vladimir Putin. Det var jo Prigozjin sitt forsøk på å marsjere inn mot Moskva selvfølgelig, ble jo slått hardt ned på, og han datt jo ned fra skyene, som han burde ha skjønt, så jeg vet ikke hvorfor han i det hele tatt gikk den veien, men det er jo så. Men Putin er da delvis skyld til masse av elendigheten rundt omkring i verden på grunn av krigen. Altså, Ukraina er jo et matfat for veldig store deler av Øst-Afrika og masse andre områder, og Europa i det hele tatt. Og, så at ikke noen bare knerter den ut på vegne av folket, ja, storsamfunnets del, det skjønner ikke jeg da. Men jeg er jo Gandhi-type egentlig, men det finnes en grense for hva man skal godta og akseptere. MTB, leste om det i Sandefjords Blad, vi brukte mindre penger på gave i år. Ref, min tidligere episode om komiske Ali i Virke. Jeg lurer vel på om ikke det var en episode jeg hadde med Bård, min bror Bård, som gjest. Tilsammen så handler nordmenn julegaver til en samlet verdi av 92 milliarder kroner i år. Det er en nedgang på 1,5% sammenlignet med i fjor. Og komisk Arle, hvis direktøren i Virke, han påstod at det skulle gå opp til 1,5%, så det er 5% forskjell her. Jeg personlig hadde nok trodd at det skulle gå enda mer ned enn 1,5% da. Den travleste handelsdagen var 22. desember. Da ble det handlet varer for over 3,3 milliarder kroner, viser tall fra Bank Aksept. Gave i kategorien sport og klær har gått ned med 9% fra i fjor, mens elektronikkhandel har gått ned med 2%. Parfymeri er bransjen som har hatt mest vekst, med en økning på 30%. Min teori der er kanskje at folk har gått litt ned på størrelsen på gaven, så det er kanskje parfyme fortsatt en ok fin gave. Det vet jeg, for jeg var og tittet der, og det var jækla dyrt for parfyme også. Nordmenn har tilsynelatende blitt flinkere til å handle tidligere. I fjor handlet vi nemlig for 2,8 milliarder kroner på lille julaften, mens vi handlet for 2,3 milliarder kroner den samme dagen i året. Jeg mener jo at den galskapen vi har fått inn i det julehandleriet våres, det blir helt absurd, og det er altså sånn overforbruk av galskap av penger at det er helt sinnssykt. Jeg tror for øvrig at det tallet på 92 milliarder er jo også inne i blant den vanlige desemberhandelen der, så jeg tror kanskje den er litt mistolket også, men sånn er det. Man skaper jo egne narrativer veldig ofte da. Og det er helt unødvendig at vi skaper jula så dyr som vi gjør da. Kos og fin mat på julaften og litt rundt, det synes jeg er helt greit. Men at det skal bli sånn helt hinsides julegave. Jeg gikk i fellesskap med flere gaver i året, kjøpt i lag med andre, så. Nei, det er, det tross for at jeg heter Santa Claus, så er jeg ikke noe juleklaus. Så enkelt er det bare. Jeg synes det er slit og stress. Men det er fint å finne roen og tiden sammen med dine nærmeste. Det synes jeg var veldig fint. Og vi hadde en veldig, veldig flott julaften i år med mor min på besøk, og så oss fem som var her. Vi hadde det koselig. Vi satt og spilte det brettspillet klokka 2 på natt. Og helt tatt. Vi hadde det veldig, veldig koselig. Så det er vel egentlig det viktigste jeg spurte meg da. I A-magasinet så stod det også om fattigdom nylig, blant annet hun skit byen Berit. Du trenger ikke så forbannet mye penger og ting for å være lykkelig. Hun er ufør og blakk, men urokkelig optimist. Berit Hafsmo fra podcasten Skitbyen nekter å skamme seg. Sjekk ut podcasten Skitbyen, den synes jeg var veldig bra. Den var laget i høst eller sommer. Det var altså sønn til Berit som intervjuet han og blant annet halvbroren sin. De lever i fattige kår. Og det er jo sånn at ja, fattigdommen har jo økt dramatisk. Det er jo oppe i 11% som det snakker om nå, og regjeringen forstår det ikke og følger ikke med, klarer ikke å henge med på det, lar det bare rulle og går, og en del av, jeg vet ikke, at de har en drit i regjering, ikke vet jeg, jeg er ikke sikker på om den andre parten hadde gjort så mye mer i regjering for tiden, men fattigdommen øker, og det blir lite gjort, og det burde vært gjort mer. Og man kan jo ta grep som sånn, treff alle, mat, moms, innslag på skatt, ned bunnfradrag. Det er mange ting man kunne gjort som hadde gjort på alle sammen, i stedet for å bare finne en plasterlappløsning. Så, ja.
Sandefjords Blad skrev nu nylig om konkurser. Dunn and Bradstreet funnet et konkursras på nyåret. Kraftig økning for mange bedrifter I desember, selve gullgruven. Måneden som skal ta igjen det tapte fra tidligere I året. Men ifølge Dunn and Bradstreet kom ikke dette til å være nok I år. Vi forventer en kraftig konkursoppgang I første kvartal, nu altså 2024, sier daglig leder Kari Mette Almskog I Dunn and Bradstreet til Nettavisen. De som jobber innen hotell, restaurant og handelsnæringen mest utsatt. Ifølge rapporten AS Norge-analysen har antall konkurser innen detaljhandelen økt med 42% siden fjoråret. Innen hotell og restaurant det 35% flere konkurser. Jeg tok utskrift her av den da. Bransje for bransje, så økningen fra 2022 til 2023. Jordbruk, skog og fiske, det en økning på 37,8%. Industrien har en økning på 19,3%. Vi snakker konkurser altså. Bygganlegg har en konkursøkning på 16,6. Den tror jeg kommer til å øke mye på noen nyåret. En gros har faktisk gått litt ned, minus 4%, men den veldig, veldig få, så den gir ikke noe særlig utslag. Detaljhandelen har da, som sagt, nevnt I artikken, en økning på 41,5% konkurs. Prater. Hotell og restaurant har gått opp med 34,5% I konkurser. Transport og lagring, 9,2% økning. Eiendom, 19,6% økning. Tjenesteutning, 7,4% økning. Og andre industrier, 23,4% samlet sett, altså 19,2% økning I konkursratene. Det her altså en fryktelig dårlig utvikling, og det her noe vi har advart mye om I SMB Norge og SMB Norge-podcasten, og vi snakket flere ganger gjennom året om konkursene som øker I en dramatisk fart, og en regjering som absolutt ikke gjør en dritt for å følge med på det, så bare lat som at det går fint, fordi makrotallene går, så det gjorde med det. Det by the way, nå rundt 70 episoder ute av SMB Norge-podcasten, så sjekk det også hvis du opptatt litt av næringslivet rundt det. Og når det så ille, så det sånn at Kredinor nu nylig måtte få et nødlån fra Sparebank 1 på nesten 700 millioner for å overleve. Og jeg vet ikke om det betyr at folk ikke klarer å betale inkassokravene sine, om det betyr at det næringsliv som sliter med å betale inkassokravene sine. Noen klarer I hvert fall ikke det. Sånn at det her har det altså gått I rasende fart. Når ikke engang inkassobyråene klarer å overleve, så det en absurd utvikling som Ja, og jeg ønsker dem ikke vel, det ikke det jeg sier. Der har du bandittbransje deluxe, men likevel da, det noe som skjer som ikke så bra. Så. Nok et lytter Anders tips. Ting blir nu enda dyrere. Det grønne skiftet, vi må betale for CO2-kvote for skipsfrakt, betydelig ekstra kostnad. Norske rederier venter milliardregning for CO2-kvoter som innføres gradvis fra nyåret. Regningen sendes videre til oss forbrukere. Fra nyttår det ikke bare industri- og oljeaktører som Yara og Equinor som skal betale CO2-kvoter gjennom det europeiske kvotehandelssystemet ETS. Nå må også shippingbransjen kjøpe kvoter, og EU skal trappe opp krav gradvis de neste to årene. Også norske rederier må betale. Vi har beregnet at for Oddfjells del må vi ut med mellom 6 og 7 millioner euro I CO2-kvoter. Når dette implementeres for fullt, blir dette rundt 15 millioner euro I året. Så dette en betydelig ekstra kostnad, sier daglig leder Harald Fotland I Oddfjell SM. Han opplyser at rederiet til enhver tid har 3-4 skip som laster eller låser I Europa. Oddfjell positiv til å kjøpe CO2-kvoter og oppfatter det som rettferdig skatt siden den lik for alle. Dette har vært kunngjort I en god tid, så det har vært plenty av tid til å forberede seg, sier Fotland. Jeg opplever hele den norske rederinæringen positiv til dette. Det kan gå til at rederinæringen positiv, men for oss forbrukere så betyr det at gadget og duperier og ting og ting vi kjøper fra andre deler av verden, til og med maten, mye råvarer kommer fra andre deler av verden, igjen vil legge press på vår økonomi. Det kommer til å bli dyrere og dyrere og dyrere. Så, kjære vakre lyttere, her bare å forvente enda mer dyre og økende priser og inflasjon hit og dit, så ja, vi får nå se. Personlig så tror jeg og håper at det siste jeg sett av rentehevinger I hvert fall, fordi at den var ikke veldig populær den siste som kom, mot alles forventninger. Og kanskje er vi så heldige at noen reduseringer på renta kan allerede komme på høsten 2024. Det hadde vært veldig, veldig hyggelig og trivelig. Vi får nå se hvordan det går. Men uansett da, det blir et tøft år 2024. Vi må stå sammen, vi må stå samlet I samlet rekke og lenke og kose oss og stå sammen og nyte hverandre på best mulig vis. Ta vare på venner, ta vare på familie, ta vare på hverandre, ta vare på en venn som ikke har det så bra. Spør om de trenger hjelp. Spør hvis du har noe som ligger til over som ikke du trenger, om de trenger det I det hele tatt. Så det mye vi kunne hjelpe hverandre hvis vi bare brutt litt ned på tabuene og ikke vært så veldig redd for å prate sammen. Så jeg ønsker dere alle sammen en riktig
God feiring på nyttårsaften. Jeg håper dere får en artig tid sammen. Legge bort litt bekymringer og kos dere. Spis litt god mat, kos dere. Det trenger ikke være så dyrt. Vi kan gjøre det rimelig hvis vi vil. Tusen takk for dere som har fulgt oss i 2023. Det har vært litt lett økning, selv om tallene ser rare ut, så er det fordi Acast har noe trøbbel med sine tellinger, så det gidder ikke jeg bry meg om. Jeg legger ikke noe energi i det lenger. Jeg bare produserer for dere, kjære vakre lyttere. Det er utrolig gøy at dere hjelper oss, deler oss tips, hint. Husk å like og del podcasten, abonner, gi oss en 5-stjerners rating i Spotify, i Apple Podcast, i det hele tatt. Det setter vi stor pris på. Og vi skal satse videre i 2024. Tenkte vi da har vi holdt på i 5 år. Så det er jo en fantastisk herlig reise vi har hatt her, og jeg håper virkelig at dere vil følge oss videre på den. Jeg ønsker dere alle sammen en riktig, riktig godt nytt år 2024. Jeg tror ikke jeg kommer med noen innspillinger før 2024, men jeg skal komme rett på nyåret med en ny episode i hvert fall, så håper jeg at jeg slipper å spille inn episoder dobbelt opp på den tida, for det her var ikke noe særlig gøy da, men jeg ser tidsmessig av det så røffelig på samme tida da, så ta vare på hverandre og kos dere i 2024. Godt nytt år!